Jeg har lurt på det, du har lurt på det. Tidligere generasjoner har stilt seg spørsmålet, og kommende generasjoner vil gjøre det. Ja, ikke få søvnløse netter, tankerekker og sterke følelser har kommet av det store spørsmålet. Hva er meningen med livet? For oss i velstående Vesten og oljebarns generasjon, så kan du få inntrykk av at meningen med livet er å realisere sitt potensial fullt ut og nyte hvert eneste øyeblikk av det underveis. Men dette idealet av det moderne, autonome mennesket som maksimerer seg selv og som nyter hvert eneste øyeblikk av det, synes å slå sprekker. Siden det ligger et voldsomt press på dagens mennesker om å lykkes og skape sin egen fortelling, finne sin egen mening og ikke minst alltid ha et smil på, siden du tross alt er verdens heldigste som bor i dette landet, lever i denne tiden. Men både livserfaring og forskning tilsier at det er mye frustrasjon og fortvilelse bak fasadene. Men hvorfor det? Jo, jeg tror livene våre fort blir degradert til det vanhellige treenigheten, meg, mitt og mine, i samtidens selvsentrerte ideal. Men om meningen i livet blir meg selv, så blir det ingen mening. Sin mening vil alltid være større enn meg selv. Og som den velkjente psykologen Viktor Frankl sa, mennesker har nok til å leve, men ikke noe å leve for. De har midlet, men ikke målet. Ja, skal det være en mening, så må det være en større fortelling enn bare meg selv. Hvor finner man da en sånn større fortelling, og da meningen med livet? I Viktor Frankl sin velkjente bok Man's Search for Meaning, så forteller han fra sine 3 år i konsentrasjonsleir under 2. verdenskrig, og hans kamp for å overleve og finne mening i tilværelsen. Han deler da om 3 innganger til å finne meningen med livet. Den første, følg ditt livskall. Hvilke rom og rolle har du i verden som gjør at hvis ikke du spiller din del, så blir verden fattigere? Den andre, elsk selvoppoffrene. Handler ikke først og fremst om sentimentale følelser, men å ligge ned sitt liv for å løfte andre opp. Og det tredje, lid med visjon. Nemlig at det vonde og vanskelige livet vårt kan ende opp med å bli noe av det vakreste ved oss, hvis vi våger å møte det med visjon. Fellesnevneren for de alle er at meningen med livet finnes utenfor oss selv. Og det er som om man ekker Jesus sine ord når han sier at den som vil berge sitt liv, ja, den som vil realisere seg selv, bare leve for seg selv, vil ende opp med å miste livet. Men den som mister sitt liv, gir avkall på seg selv, lever for noe større enn seg selv, ja, gir avkall på livet for min skyld, vil ende opp med å finne det. Så hva er da meningen med livet? Jo, jeg tror at veien til meningen med livet er motsatt av det som faller oss naturlig inn, nemlig å leve for oss selv og vår egen lykke. Men nettopp det å glemme oss selv og finne meningen i en større fortelling. Og den største fortellingen jeg vet om, som framstår sann og slitesterk, og som har gitt styrke og stabilitet til mennesker gjennom tusener av år, er Bibels store fortelling. Der vi møter en kjærlig Gud som har skapt oss, og da gir oss identitet. Og som har gitt oss en livsmening, og da gir oss intensjon. Gud er forfatteren av den største fortellingen. Og i hans fortelling så er det ingen som bare er statister eller kulisser, men han har en plass og en plan for hver og en av oss. Så jeg har lyst til å oppmuntre deg til å spørre forfatteren om hans mening for ditt liv. Til slutt vil jeg invitere deg til å falle til ro og hvile i den tro at Gud har skapt deg til å bety mye for mange på denne jord. Kom an, folkens. La oss leve for noe større enn oss selv.